Erik Botheim, velkommen til Bodø/Glimt. Tusen hjertelig takk. Hvordan føles det å ha signert kontrakt? Nei, det føles helt vanvittig deilig. Veldig glad for at vi ble enige, og at nå er det bare å begynne å jobbe hardt og lære meg hvordan Kjetil vil jeg skal spille, og lære meg kulturen, alt, byen, lagkammerater, og bare rett og slett glemme meg til å begynne å jobbe. Du har fått prøve deg litt på trening i dag. Hvordan var den opplevelsen? Ja, det var veldig gøy å komme i gang med gutta og se hvordan det skal være, så nå er det bare å begynne å trene og jobbe hardt, og prøve å lære meg å kjenne klubben og alt sånt, så det glemmer jeg veldig til. Du, hva er dine ambisjoner for dette oppholdet i Bodø/Glimt? Nei, først og fremst å utvikle meg som fotballspiller selv, og utvikle meg sammen med Bodø/Glimt, da. Og ja, gleder meg rett og slett å se hvor denne ferden går. Så kommer du jo selvfølgelig fra en stor klubb, men nå kommer du til regjerende seriemester og skal også få være med ut i Champions League-kvalifisering og sånt. Hvordan tror du din nye hverdag i Bodø/Glimt blir? Nei, den tror jeg blir veldig, veldig spennende. De har noe veldig spennende på gang her og jobbet veldig godt. Det er jo bare å se på resultatene fra i fjor. Så jeg er veldig glad for å få lov til å få denne muligheten her, da. Så spilte du jo for Stabæk en del i fjor, et av få lag som tok poeng fra Glimt, og du var med i den kampen om jeg ikke husker helt feil, så du vet jo litt hva som møter deg. Hvordan var det for eksempel i fjor da å spille mot det her laget? Nei, du vet jo hva du får. Du blir trykket ofte, i hvert fall i fjor da, blir trykket ofte ganske langt tilbake i banen, og du må kjempe for å være med egentlig. Så gjelder det å gjenskape prestasjoner. Det er det vanskeligste i fotball, å gjenskape gode prestasjoner. Så nei, det er bare, jeg gleder meg veldig. Så er du jo spiss og kommer sånn sett hit for å score mål. Hva kan fansen til Bodø/Glimt forvente fra deg? Nei, jeg vil la beina prate for meg, og så håper jeg at det blir veldig bra. Da gleder vi oss igjen. Velkommen hit. Tusen hjertelig takk.